Hallo dere, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag skal jeg lage en video til i serien som jeg tror vi skal kalle for Forsvinningsfredag. Det er forslaget jeg har fått flest ganger, så jeg tenker vi kjører på med det. I dag skal jeg snakke om en av norgeshistoriens desidert mest kjente drapssaker, og det er Birgitte Tengs-saken. Dette er en veldig sånn følsom sak, og før jeg begynner i det hele tatt, så må jeg bare si at jeg har full respekt for familien til Birgitte, og grunnen til at jeg velger å lage den videoen her er nettopp fordi jeg finner slike saker veldig interessant. Jeg velger rett og slett å publisere den videoen her fordi jeg synes slike saker er utrolig interessant, og jeg ønsker å lære yngre mennesker om sånne saker, nettopp fordi det er ekstremt, ekstremt viktig. Vi kan starte med det rent teoretiske, eller hvordan hun ser ut, hvor det skjedde, og sånne type ting. Birgitte var en 17 år gammel jente med blondt, krøllete / bølgete hår. Hun ble drept natt til 6. mai 1995 på Karmøy ved Haugesund. Birgitte var veldig musikkinteressert, og da spesielt orgel. Ifølge folk i nær relasjon så pleide hun å øve i den Koppevik-kirken, og da fikk også da venner og sånt være med. Folk som sto Birgitte nær sier også at Birgitte var en veldig smilende og glad person. Og det smilet var som oftest det du møtte når du så henne på en måte. Det var, hun var på en måte kjent da som en smilende og glad person. Birgitte ble funnet med sterke skader mot hodet, og i tillegg så hadde hun den ene hånda knyttet. Den hånda her var da full av blåmerker og små sår, og inni hånda så var det funnet noen hårstrå. Det er noen spor jeg kommer tilbake til litt senere i videoen, så keep on watching hvis du vil høre mer om det. Vi kan egentlig bare starte med kvelden hun ble drept. Birgitte hadde vært på en sånn ungdomsfest på et bedehus i Avaldsnes som het Karmel. I 11-tiden så ville Birgitte hjem, så hun sa ifra til de rundt seg. Bussen hadde akkurat gått, så hun endte opp med å få skyss med tre jenter rundt en halvtime senere. Birgitte fikk sitte på med de tre jentene her til Koppevik sentrum, selv om hun også fikk tilbud om å bli kjørt helt hjem. Men hun ville da bli værende i sentrum og se om hun kjente noen da, og se om hun fant noen kjente. Bare litt sånn tilleggsinformasjon. Birgitte og familien hennes bodde langs Sundveien, som ligger ca. 4,5 kilometer fra Koppevik sentrum. Det er flere vitner som sier at de både har sett og snakket med Birgitte i gågata i Koppevik sentrum den dagen, eller den kvelden da, og det er da folk som er venn med henne og sånne type ting. Rundt klokka 11:08 så er det to vitner som er helt uavhengige av hverandre, som forklarer at de så Birgitte lene seg inn i en grønn bil i enden av gågata. Politiet mener at Birgitte ble drept rundt klokka 1, og hun ble også da funnet noen hundre meter fra hjemmet sitt, som da blir ca. 4 kilometer fra der hun sist ble observert. Det finnes kun teorier da om hvordan hun kom seg fra Koppevik sentrum og til åstedet. Det eneste politiet vet helt 100% sikkert er hvordan hun kom seg fra den ungdomsfesten og til Koppevik sentrum, for det har de en visshet om da. Enkelte etterforskere sier at de vet at hun ble frakta fra Koppevik sentrum og til åstedet med bil, men det er jo ingen bevis på det. Det er også litt sånn spørsmål, hvordan kom hun seg fra Koppevik sentrum og til åstedet? Hvordan møtte hun drapsmannen? Og hvem er det egentlig som eier den grønne bilen? Eieren av bilen har ikke meldt seg. Hvis vi ser litt nærmere på teorien da, så ble Birgitte overfalt på grusveien som blir beskrevet. Videre blir hun enten kvelt til døde eller til hun mister bevisstheten. Hun blir slept i grusen fra bakketoppen og ned langs veien og gjennom en sånn grind og bak noen bjørketrær. Birgitte blir funnet med strømpebuksa og trusa ned på anklene og skjørtet eller kjolen eller whatever dratt opp. Det tyder jo på et seksuelt overgrep. Det kan man på en måte ikke si helt sikkert, ettersom ifølge det jeg har lest, så har de ikke funnet noen bevis på at det var et seksuelt overgrep innblandet, men det ser sånn ut da på åstedet. På åstedet var det også en blodansamling, og det var på en måte spor etter at hun hadde blitt dratt bortover. Politiet mener også at hodet hennes ble knust av en 23 kilo tung stein, og som jeg nevnte tidligere, så ble det også funnet hårstrå i Birgittes hånd. Fetteren til Birgitte bodde i nærheten av åstedet, og det tok derfor bare noen dager før han ble mistenkt i saken. Fetteren er en veldig sentral mistenkt i den saken her, og politiet har blitt kritisert ekstremt mye for avhørsmetoder og avhørsteknikker og sånt som de har brukt i avhørene
på fetteren. Jeg kommer litt tilbake til de avhørene, men først så tenkte jeg at vi skulle forklare litt hvorfor akkurat han ble på en måte mistenkt, hva som gjorde at han ble mistenkt i saken. For det første så var fetteren i Kopervik sentrum kvelden 5. til 6. mai. Han hadde god kjennskap til området hvor Birgitte ble funnet. Han forlot angivelig Kopervik sentrum rundt 11:45, og han hadde ikke 100% alibi. Hvis du ikke vet helt hva på en måte 100% alibi betyr, så betyr det rett og slett at ikke du på en måte har en 100% forklaring som forklarer hvor du var til hvilke tidspunkter, når du kom hjem, hva du sa ditt og natten. Det er en veldig viktig ting for politiet. Hvis du blir kalt inn til vitneavhør, så skal du på en måte forklare alt sammen, hvordan ting har skjedd, hvordan kvelden din har skjedd og utviklet seg da, basically. Han hadde da ikke en 100% forklaring på hva som skjedde i det forløpet da. Det som er veldig rart her er at fetteren etter hvert tilstår å ha drept kusina si, men så trekker han tilbake tilståelsen før rettssaken. Hvis jeg ikke husker helt feil, så var det vel 4 måneder etter at han først tilstod. Som jeg sa tidligere, så ble jo politiet kritisert ekstremt mye for de avhørsmetodene som ble gjort på fetteren. Spesielt da en avhører praktisk talt manipulerte han til å tro at han hadde gjort det her. Fetteren fikk da ikke fengselsstraff, men fetteren ble da dømt til å betale erstatning til Birgittes foreldre, det vil altså si sin egen onkel og tante. Det som er sært da er at fetteren går fortsatt ut i samfunnet med stempelet som en drapsmann, men han har ikke fått fengselsstraffen for det. Og det vet jeg ikke helt hva jeg synes om. Jeg synes det er veldig, veldig spesielt at de gjør det. Men grunnen til at det ble gjort var basically fordi at det kreves mindre bevis for at du skal kunne kreve erstatning, fremfor å faktisk få fengselsstraff og bli dømt for et drap da. Fetteren var jo under 18 år, han var 17, så han var like gammel som Birgitte. Faren til fetteren forklarer at den kvelden så hadde han gått og lagt seg rundt 11:45. Han forklarer også at i huset så har de en regel om at så lenge barna er under 18 år, så må de på en måte bli tatt imot. De skal hilse og signalisere at hei, jeg har kommet hjem, før de kan gå og legge seg. Det er på en måte en fast regel, og det er alle sammen i huset klar over. Faren beskriver at han gikk og la seg i senga for å vente på fetteren, for at han ikke hadde kommet hjem enda. Han mener at han hadde ligget i senga i bortimot 20 minutter, 20 minutter, før han hørte at fetteren kom hjem. Det hørte han på at døra ble lukket igjen, altså ytterdøra ble lukket igjen, og han hang også fra seg jakka i gangen. I den uløst podcasten så intervjuer de også faren til fetteren, og her så sier faren da, at de har på en måte et nevrotisk forhold til det å slukke utelyset. Altså, ja, du skjønner greia. Så han hadde visket til sønnen sin lyset da, eller lyset. Sånn at han skulle på en måte skjønne at har du skrudd av lyset? Det var på en måte spørsmålet det gikk i da. Og da nikker han og sier at ja, det har jeg gjort. Etter det så la faren seg til å sove, og han sier at etter det så husker han ingenting fra den kvelden. Noe som gjorde at politiet lenge pekte på fetteren var rett og slett fordi det var ikke første gangen han var i politiavhør. Fordi det fantes allerede 3 episoder fra at han hadde blottet seg i Karmøyhallen. Det i Karmøyhallen var visst når han var ca. 16 år gammel. Kopervik og det området her var tydeligvis på en måte et lite tettsted, så alle visste om den saken her, fordi det var en veldig spesiell sak da. Så det var i tillegg da noen lærere som hadde ringt politiet og sagt at fetteren hadde veldig mistenkelig oppførsel. Det skal angivelig da ha vært for at han ikke var fornøyd med en karakter eller noe sånt nå. De 3 episodene i Karmøyhallen som det er snakk om, de skal jeg ikke gå inn i detalj på. Men de går basically på da at det var på en måte uskyldige episoder, hvorav den ene kan ha vært med vilje, men at det egentlig var uskyldig da. Det var liksom ikke noe du kan si at han gjorde det. Veldig, veldig tydelig. Så for meg så blir det på en måte veldig uskyldige episoder. Senere da, etter disse episodene her, så ble fetteren tydeligvis anmeldt for å ha befølt en jente mens han skulle hjelpe med en sånn vektøvelse. Men det har han sagt selv at det var ikke noe seksuell tension eller seksuell greie der. Det var bare helt uskyldig liksom. Det er også veldig viktig å få med at den saken ble henlagt. Noe som på en måte støtter den greia med at fetteren faktisk klarte å tilstå, sånn at det ser ut som at han faktisk har gjort det, det var det at fetteren veldig tidlig av
fikk innsyn, et stort bredt innsyn i saken, så han hadde greie på veldig mye detaljer om drapet. Ha også litt i bakhodet at fetteren ble avhørt i 180 timer, men kun to av de avhørene ble protokollført. Som jeg sa, så ble jo avhørene av fetteren veldig sterkt kritisert. Fetteren ble blant annet bedt om å på en måte lage en fiktiv historie om hva som kunne ha skjedd hvis det var han som begikk det drapet, da. Han ble bedt om å konstruere hendelsesforløpet av hva som kunne ha skjedd med Birgitte. Det blir sagt da at han praktisk talt ble på en måte bedt om å skrive et fiktivt filmmanus om drapet, og da lokke frem de tingene som noen etterforskere mente at han hadde fortrengt. I virkeligheten så hadde faktisk ikke politiet noen bevis i det hele tatt. Og siden det ikke ble gjort noen rapporter fra avhørene, så krevde også forsvarerne til fetteren å få se de private notatene til en Kripos-etterforskeren, eller Kripos-avhøreren, da. De notatene inneholdt veldig viktig og pure, på en måte, informasjon om avhørsteknikkene og metodene som politiet brukte i saken. Senere så ble også de notatene lagt frem for retten under ankesaken. Det skal sies at i den forklaringen så blir det beskrevet at fetteren hadde på en måte litt sånn seksuelle følelser for kusina. Jeg husker ikke helt konkret hvordan forklaringen hans var, fordi jeg fant den bare ett sted, men hvis jeg finner den så skal jeg linke det i infoboksen. Jeg kommer til å linke alle kildene jeg har brukt i infoboksen, sånn at dere kan lese mer om saken og kanskje litt mer detaljert og sånt nå. Jeg synes i hvert fall det er veldig hjelpsomt. Men sånn jeg har forstått det da, det kan være at noe jeg sier her akkurat nå her er feil. Hvis du vet nøyaktig hvordan det er, så må du veldig gjerne si ifra til meg. Hvis ikke så skriver jeg det på skjermen her et eller annet sted når jeg redigerer. Men sånn jeg forstod det, så har jo han fått på en måte sett bilder og sånt, regner jeg med. Og han hadde som sagt veldig på en måte innsyn i saken. Noe som gjør at han kan beskrive at siden hun ble funnet med strømpebuksa og sånt ned på anklene og skjørtet dratt opp, så kan han beskrive at ja, jeg voldtok henne. Og sånne type ting da. Men det som var greia med den tilståelsen var at det var veldig mye som gjorde at han kanskje ikke hadde gjort det. Noe som gjør at den tilståelsen blir en fake, eller falsk tilståelse. Jeg vet også at i den her og veldig mange andre saker, så har de fått inn en internasjonal ekspert på falske tilståelser, som forklarte at det her er 100% en falsk tilståelse. Det er ikke mulig at han har gjort det, liksom. Det var rett og slett fordi politiet så bort ifra flere ting som pekte mot at han ikke hadde gjort det. Og hadde han gjort det, så hadde han jo beskrevet alt sammen korrekt, ikke sant? Det er i hvert fall noe jeg synes er veldig interessant, at de måtte få inn en ekspert på det, som kunne si at, hei, det her skjer, det her har skjedd. Jeg nevnte Kripos-avhøreren litt tidligere her, og det er rett og slett fordi at det var en spesifikk Kripos-avhører som ble veldig, veldig kritisert. Det var han også da som skrev notater, og brukte den teknikken her for at de på en måte skulle få frem det som han hadde fortrengt, rett og slett fordi at i den saken her så ville de var så ivrige etter å få en faktisk person som kunne si at han hadde gjort det. Så til slutt så endte det jo opp med at fetteren skrev på to lapper eller noe sånt nå, til både avhører og forsvarer, at jeg tilstår å ha forvoldt Birgitte Tengs død. Og ifølge på en måte de kildene jeg har brukt, så står det da at fetteren har sagt, om det var 4 dager etter han ble tatt inn til avhør eller noe sånt nå, så sier han at du tror jeg har drept Birgitte, du. Og da sier avhører at ja, det kan vi bevise. Hva tror du det gjør med en person, tenker jeg da? Jeg tenker, hvis du blir fortalt at du gjorde det, vi kan bevise det. Tror du ikke at du graver litt frem da? Eller graver frem noe som ikke er korrekt? Du graver frem noe fiktivt da, kun fordi noen forteller at ja, men du gjorde det jo. Sånn er det. De manipulerer hjernen din da til å tro at du faktisk gjorde noe du ikke gjorde. Og det er helt sykt at det kan komme fra Kripos eller politi. Jeg kjenner at jeg blir litt sånn irritert av å snakke om det, fordi at det er bare det er en så syk ting å gjøre. Tenk deg det stempelet vedkommende får i så ung alder for å bli beskyldt da, for å ha begått et drap han ikke har gjort. Altså, jeg blir kvalm av å høre om det. Og nå så tenkte jeg vi kan gå videre til spor. Tidligere så nevnte jeg jo et bilspor. Jeg nevnte en grønn bil i enden av gågata. Greia med det bilsporet er at du kommer ikke noe videre på det. Det er ingen som kan si at de har observert et bilskilt. Det er ingen som kan på en måte si at de husker det tallet og sånt, fordi det er jo sånn
Du husker gjerne ikke det. Jeg nevnte det her i Therese-saken. Hvis ikke du har sett den, så kommer jeg til å linke den i det hjørnet der. Eller så har jeg en spilleliste jeg kan linke til i infoboksen. Jeg nevnte i hvert fall i den videoen at minner, det er noe som er veldig subjektivt. Minner er noe du kan manipulere veldig. Og derfor så er jo også hele denne greia med fetteren veldig sånn, du kan huske noe du ikke husker, på en måte. Du kan huske noe som ikke har skjedd, hvis det gir noe mening. Og i tillegg da, så er det jo ingen som kan si at de husker det bilskiltet. Det som også er interessant er at det er ingen som kan si at de 100% med sikkerhet har sett Birgitte sette seg inn i bilen. De har bare sett at hun har stått og snakket med en person i bilen. Derfor så er det ingen som kan si at ja, hun ble fraktet med bil fra Kopervik sentrum til åstedet. Selv om min teori er at hun ble det, så er det jo ikke noe bevis på det foreløpig. Og nå tenkte jeg vi kan gå videre til hårstråene jeg nevnte. Det ble en ganske stor del av saken, et stort spor da. Nettopp fordi du kunne si noe om hvordan drapsmannen eller gjerningsmannen da så ut. Man tenker jo da at, ok, men da er det bare å se etter folk med det håret der på en måte. Med den lengden og den fargen. Men så enkelt er det ikke. Det er veldig viktig å huske at et hårstrå kan strekkes. Et hårstrå er litt sånn som sånn spagetti på en måte. Du kan trekke i det. Derfor så blir på en måte lengden ganske irrelevant. Rettsmedisinsk institutt i Oslo, de foretok en undersøkelse av det hårstrået her. De kom frem til at det her er ikke Birgitte sitt hår. Og det var også derfor politiet veldig lenge lette etter menn med langt blondt hår. Det hårstrået blir da som sagt beskrevet som blondt, men også var det en som sa at det var kanskje på rundt 17-18 cm. Det blir vel sånn skulderlengde, vil jeg tippe. Noe sånt nå. Etter noen måneder så bestemte politiet seg for å sende det hårstrået her til eksperter i England. De skulle da foreta nye analyser, og nesten et år etter drapet så fikk de beskjed om at hei, det håret her er ganske sikkert Birgitte sitt hår. Det vil altså si at politiet var på villspor i den saken her i over et år, og det er ganske sykt, altså. Altså, herregud, tenk deg det da. At politiet har leita etter menn med blondt, langt hår i over et år, og så viser det seg at det er Birgitte sitt hår. Det er jo, du kan jo se for deg det nederlaget for det første politiet og de pårørte i saken hadde. Det finnes teorier om at den første testen som ble gjort av håret var forurensa. Det er flere som ikke er enige i det, som mener at det håret, det kan fryses ned, og så kan det tas DNA-tester av det mange, mange år etterpå. Det er også en dame som mener at de har fryst ned de hårene, som vil si at de kan ta nye DNA-tester av det. Det som er greia er at det på den tiden, altså i 95, så var DNA-forskning og DNA-testing og analysering og sånne type ting veldig, veldig nytt og under utvikling. I tillegg så var politiet og etterforskere og åstedsgranskere og sånt på langt nær så forsiktig på åstedet som de er nå med da å på en måte sikre spor og sånne type ting da. I forhold til det bilsporet også da, så er på en måte graden at det kan ikke ha vært fetteren, fordi fetteren var 17 år gammel og hadde heller ikke lappen. Og derfor antar de at det var ikke han. Ifølge loven da, så var ikke det han. Jeg vet ikke helt hva jeg skal tenke i den saken her. Jeg er overbevist om at det ikke er fetteren. Fetteren er jo frikjent, og politiet fikk sin kritikk for avhørsmetodene der, noe jeg synes er utrolig, utrolig bra. Det er virkelig ikke sånn det skal foregå. Jeg vet ikke hvor lang eller hvor bra den videoen her ble, men jeg synes hvertfall det her er en ekstremt interessant sak. Og hvis du vil lese mer eller høre mer om den saken her, så linker jeg til noen kilder i infoboksen. Jeg håper i hvert fall at du likte den videoen her, og hvis du er gira på flere videoer i den serien her, så må du gi videoen en tommel opp som vanlig, og abonnere på kanalen min for å få med deg hver gang jeg laster opp en ny video. Husk også å klikke på den lille bjella ved siden av abonner-knappen, så får du varsel hver gang jeg laster opp video. YouTube har jo begynt med en sånn ny greie for, ja, egentlig veldig, veldig lenge siden, men at det er ikke alle som får varsel eller får opp videoen i subscription-boksen da, altså på abonnentersiden. Så hvis du vil være del av hashtag bjelleskåd, så burde du klikke på den knappen. Jeg må bare si det i den videoen her, fordi det er ikke helt sikkert at jeg får lastet opp video neste fredag. Eventuelt så får jeg nok gjort det uka etter. Hvis ikke så, altså jeg oppdaterer dere på Snap og sånn i forhold til det her, men jeg bare sier det nå sånn at de fleste får det med seg. Hvis du forresten ikke har meg på Snap og Instagram, så anbefaler jeg deg virkelig å
følge meg og sånt der. Jeg er veldig aktiv der. På Instagram laster jeg bilder nesten daglig, fordi jeg vil ha følgere, liksom. Og på Snapchat så har jeg begynt å bli veldig aktiv der også. Alle mine andre sosiale medier står i infoboksen, så go check it out. Utenom det så håper jeg at dere ser frem til masse, masse Island-vlogs. Det ser i hvert fall jeg frem til. Og så snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!